Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. I dag er det Halloween vloggserie, det vi har kalt det, uke 4. I morgen er det Halloween. Jeg har tenkt til å vise en kjapp og enkel sminkelook som du kan gå for hvis du plutselig bestemmer deg for å gå trick or treat i morgen, eller knask eller knep, eller hva det heter for noe på norsk. Jeg har kjøpt den her på Europris. Det er en hårbølle med en saks i. Som da ser sånn ut når du putter den på hodet. Så, å nei, jeg har noen av stikket en saks i hodet meg. Ikke sant? Men for at det her skal se noe troverdig ut, i hvert fall mer troverdig enn hvis jeg bare tar den her på hodet, så tenkte jeg at jeg skulle sminke meg litt også. Det første jeg har lyst til å gjøre er at jeg har lyst til å gjøre meg veldig, veldig bleik. Og for å få til det, så har jeg tenkt til å bruke den her. Den fikk jeg i en sånn koreansk beautybox jeg prøvde en gang. Det er en BB Whitening Cover Queen krem. Jeg tror det er en BB cream. I hvert fall, den er helt feil ifølge min hudtone, så jeg tenkte jeg skulle bruke den. Jeg hadde også tenkt til å begynne med en primer. Det her er Yves Rocher Perfect Primer Fix and Illuminate. Så da tenkte jeg at jeg kunne begynne like så godt med den. Den er ikke så veldig blekende, for å si det sånn. Men, wink, wink. Vi bare tar den, og den lukter så utrolig godt. Vi bare smører den utover hele ansiktet vårt. Nå kommer jeg til å se en del bort i viewfjerneren, for jeg bruker det som speil. Så da får vi ta det som det er. Så har jeg en beauty blender her, og skal bruke det på denne kremen. Nå er jeg veldig, veldig spent på hvordan denne kremen her kommer til å funke, fordi... Altså, som dere ser, så er det helt feil hudtone for meg, i hvert fall. Så forhåpentligvis nå, så blir jeg litt bleik. Da bare jobber jeg den inn med beauty blenderen, til jeg har den her utover hele ansiktet. Jeg ble egentlig litt skuffet, for han gjorde meg ikke så bleik som jeg ville egentlig, men jeg ser også på kamera, så ser jeg veldig bleik ut. Så det er det viktigste, at jeg ser bleik ut på kamera. Og bare sånn, nå husker vi på det, folkens, at det her er ikke noe jeg er ekspert på, så det kommer ikke til å se ut som jeg er død. Selv om det er det jeg vil. Jeg tenkte også at jeg skulle skikkelig bleike opp øya mine. Så først så skal jeg gå inn med en primer. Det her er Thank Me Later Eyeshadow Primer fra Elisabeth Mott. Den her har vi fått i en glossy box, så jeg tenkte jeg skulle teste ut den. Så da bare tar jeg den på øyelokkene mine. Og liksom helt opp til øyenbrynet. Oh, den var skikkelig sånn silke-creamy, liksom. Deilig, deilig, deilig! Som den pleide å si på reiseradio. Gud, nå følte jeg meg gammel. Reiseradio, liksom. Det var også litt mye. Da har vi primet øya. Nå går jeg inn med Maybelline Color Tattoo. Dette er den helt hvite. Fordi jeg tenkte at det skulle jeg bare smøre rundt øya. For å virkelig få opp effekten. Da tar vi den hvite her på sminkekosten vår. Og så kjører jeg det på øyet. Vi skal jo ha en annen, jeg tenker at vi skal ha en litt annen øyenskygge også på øyet, men nå er det, vet du, jeg bruker fingeren. Mye lettere. Det er bare for å lysne øyet, og det her trenger ikke å være pent, men det skal helt opp til brynet i hvert fall. Da er vi god og bleik oppå øya i hvert fall. Jeg skal også ta det under øya, nesten litt der jeg ville lagt en concealer til vanlig. Bare for å... Altså, vi skal være spøkelser, folkens, så vi kan ikke være redd for hvitt. Har du en hvit som kanskje ikke har mye glitter i seg, så kanskje det er bedre å bruke. Jeg har den her, og den har jo litt glitter. Men da tenker jeg, da blir jeg bare et fabulous spøkelse. Sånn. Og det her ser kanskje litt rart ut akkurat nå, men vi skal jo prøve å gjøre noe med det. Jeg ser jo litt sånn halvdød ut nå, jeg gjør jo det. Skal inn med det. Øyenbryn.
spiller egentlig ikke noen rolle. Han kan du gjøre så mye og så lite du vil. Vil du fylle dem inn, så fyll dem inn. Vil du ikke fylle dem inn, så la være. Jeg tenkte bare jeg skulle ta litt grann sånn innerst. Bare for å gjøre det innerste av øynene mitt litt mer synlig. Det var ikke lett å si. Oi, sånn. Så kommer det andre jeg har tenkt på når det gjelder dette med liksom det å skulle se litt død ut. Jeg tenkte nå at jeg skulle lage en litt ganske sånn smoky svart kant både oppe og under øyet mitt. Bruke en svart øynskygge og bare virkelig lage en ganske sterk nærmest øye og så duse den ut etter hvert. Bare for at jeg skal se litt ekstra sliten ut. Så da skal jeg bruke Lorac Pro paletten min og den fargen i paletten som heter svart. For jeg tenkte at det var passende. Så da bare legger jeg den så nærme øyet som jeg kommer. Som dere vet så er ikke jeg noen racer på eyeliner, så det her kan bli litt slurvete, men det gjør ikke noe fordi vi er tross alt døde. Men det er jo typisk det, den gangen det skal se slurvete ut, så klarer jeg det ganske bra. Akkurat nå så ser jeg halvt ut med en dalmantiner, men det gjør ikke noe. Kanskje det er det jeg skulle gjort. Skulle gjort som sånn 101 dalmantinere. For hvor fin er ikke den filmen, folkens? Nå begynner jeg bare å duse det ut, sånn at det ser mørkt ut innerst, og så går litt sånn oppover i kanten her, for å kalle det det. Og da gjør det jo ikke noe om det kommer litt nedover den hvite, fordi at det bare øker på effekten, spør du meg. Så tenkte jeg at jeg skulle være total cray-cray. Det høres ut som noe jeg ville sagt, ikke sant? Jeg skal bruke den metallic grønne eyelineren her, og ta den på våtkanten. Bare for å få et lite brekk i alt det svarte og hvite. Nå skal jeg krølle øynevippene. Jeg skal bruke Roller Lash Mascara min fra Benefit til å prøve å gjøre vippene mine så store som mulig, og så markerte som mulig. Helt ny mascara. Luksus! Da er mascaraen på. Nå begynner vi snart å nærme oss slutten. Det jeg nå skal gjøre er at jeg skal tegne litt sånne svarte årer ned fra panna, akkurat som de begynner å spre seg fra såret og nedover i ansiktet. For jeg tenker litt sånn, kanskje den saksen er en sånn zombie-saks, ikke sant, som har smittet meg med et eller annet. Så da bruker jeg bare en svart eyeliner, som jeg da skal gå over med en blending-kost etterpå, og så gjøre linjene litt mindre definerte. Nå skal jeg se om jeg klarer det her bare ved å bruke viewfinderen som speil. Skal vi se. Så da begynner vi helt opp ved hårrota her, og så drar vi da den streken nedover. Det lønner seg jo at han er hel da. Og så er vi ganske lett på hånda. Og veldig konsentrert. Da går vi over med en blendekost, og så forsiktig så bare duser vi litt på dem, sånn at de blir litt mindre synlige. Da er vi ferdige med det. Jeg synes dette ble litt kult, men det er kanskje bare meg. Helt til slutt, bare fordi jeg har lyst til å være litt fancy om det, så skal jeg ta noe på leppene mine. Jeg skal fylle inn leppene mine med Sculpting Lip Liner fra Isadora i Preyline. Og så skal jeg fylle hele leppa, eller ta på meg leppe den her,
Og det er en liquid lipstick fra NYX i Embellishment. For du vet hva de sier, døden er ingen unnskyldning til å ikke ha på seg leppestift. Det blir faktisk første gang jeg prøver det leppeproduktet her, så det blir spennende. Jeg har holdt meg til en ganske mørk farge, bare fordi at jeg er nå ganske mørk sånn all over. Ok, nå kommer den morsomme delen, og delen jeg er mest nervøs for å ødelegge den greiene her med. Så for de som vil, så ta det her som en egen look og ikke gjør det jeg gjør neste nå. Men jeg skal påføre fake blod. For det første så skal jeg ta meg genseren min, fordi at den her har jeg ikke lyst til å ødelegge med fake blod. Jeg vet ikke om fake blod går av. Så vi tar den av, just in case. Det jeg tenker er at vi, siden saksa på en måte står opp her, så ville det vært naturlig at blodet rant ned sånn. Helt sikkert så skal man ikke få det her i øya. Så jeg får prøve å være litt forsiktig med det også. Da ser vi. Det renner. Vel. Det ser jo ut som jeg blør da, det er jo noe. Nå ser jeg også det at jeg lar det liksom blø fra litt forskjellige steder, men altså... Ja, ja! Det liksom stopper det litt. Altså, vil jeg ikke ha det i nesa? Jeg vil ikke ha det i nesa. Jeg stopper det liksom litt sånn selv. Det ser ut som noen har slått i meg med en slegge. Men altså, det er jo egentlig litt positivt. Er det ikke det? Er det ikke det vi vil? Det kommer inn i nesa mi. Det ser ut som jeg har vært i slagsmål. Ok, men jeg føler jo ikke at vi er helt ferdige. Så vi bare, nå lar jeg det her jobbe litt, og så ser vi hvordan det blir helt til slutt. Så der har vi den, folkens. Jeg er blodig og gæren. Men jeg digga å gjøre det her. Jeg synes det er jo kjempegøy. Ok, så gikk jeg litt sånn overboard med det blodet. Men fake blod var ganske morsomt. Who knew? I hvert fall, tusen takk for at du så på. Trykk tommel opp hvis jeg likte videoen. Eller ikke, hvem vet. Tusen takk for at du så på igjen. Sier jeg det? Jeg har en saks i hodet, jeg har unnskyldninger. Trykk abonner hvis dere har lyst til å se flere videoer. Det kommer video hver dag, og så ses vi i morgen. Ha det!